Hallo alle sammen, velkommen tilbake til Koselig Land. Jeg tenker før jeg starter med å gjøre flere kromspring i denne parken her sånn, så skal jeg stille dere et spørsmål. Nå som dere har sett meg bygge en fantastisk fornøyelsespark, har dere lyst til å se meg bygge dyrepark også? For det kan nemlig hende en bitteliten mulighet for at jeg også har skaffet meg Planet Zoo. Så hvis det noen som har lyst til å se at jeg bygger en dyrepark som kommer til å bli minst like bra som den her, skriv det i kommentarfeltet og sånne ting. Gjør tinga som må gjøres, eller noe. Men uansett, som vi ser her sånn, så er det veldig få personer som kommer hit for å ta denne tingen her sånn. Og jeg lurer på, hva er grunnen til det? Kan det være at den koster, ok, den er $2? Koster ikke for mye? Men vi prøver å sette den til null. Her skal det ikke koste noen ting. Det koster eventuelt livet ditt, eller et brukket ben eller sånt, men det tåler vi. Så jeg tenker at den er, altså, jo billigere billetter er, jo lenger blir køen. Så jeg håper at det her, den nye billettprisen nå, skal få folk til å bare strømme hit, lage lange køer. Et lite svagt punkt er jo disse tre greiene. For det første, så er det ikke så veldig treffsikre, ser det ut som. For det andre, så tar det for lang tid. Men jeg tror jeg har en løsning akkurat der. Jeg har for øvrig gjort sånn som jeg sa at jeg kanskje burde gjøre forrige gang. Nemlig det å forkorte køveien, og heller sette vanlig vei, path, gjennom tunnelen, hvor er den der, gjennom tunnelen, og bort dit og rundt her og bort, sånn her. Kan hende vi må gjøre den litt lenger hvis køen blir veldig lang. Kan også hende at vi ikke må gjøre det. Men jo, det som var poenget mitt her var at disse tre tingene her, de bør byttes ut med noe som er litt mer effektivt. Sånn som det her for eksempel. Altså, nå har vi, ja, de der er kanskje litt for heldige. De får ikke vært med å teste. Men se, her kommer det flere. Jeg tror kanskje den der teorien min om at veldig lave billettpriser skaper større køer, jeg tror den stemmer. Og jeg vet at den stemmer, fordi det er akkurat sånn spillet fungerer, så det var egentlig litt overflødig å si det på den måten, men ja, det virker som jeg har peiling. Test, test, test og test. Ok, da skal vi følge ekteparet Herschel og Ila Kebola, eller Cebola, og se om de overlever denne køen her. Så det spender det fast eller noe sånt. Det er en veldig fin dag for å ta en berg- og dalbane, er det ikke det? Den der kan bli, jeg tror den her kan bli veldig mye mer, altså de har bare kommet seg forbi to, her har vi, kommer det en til. Dette kan bli veldig mye mer suksessrikt, sånn å si, enn forrige løsning, som egentlig ikke var så veldig bra, for jeg tror den her er litt mer raffinert, holdt på å si, går det an å si det? Ja, det går an å si det. Ok, jeg tror faktisk ekteparet, hva de het, altså jeg tror de klarte seg. De klarte seg veldig godt. Hvordan gikk det med, vent da, den køen her skal vi følge nøye. Vi har en reparatør som er på vei. Nå skal vi se, er det noen i det hele tatt? Se, altså, dette her er jo, dette her blir bra. Altså, de som, vent, denne gjengen her, tror jeg kanskje ikke er like heldige. Ah, nydelig. Der satt den. Ok, dette her er helt perfekt. Nå er køen til selve, altså køen til den kjedelige greia der sånn. Den veldig morsomme køen til den kjedelige båtgreia der sånn, er så å si komplett. Jeg føler at vi kanskje burde hatt litt dekorasjoner på den også. Og se på, her kommer det mange flere gjester som skal ta denne kjedelige båtturen. Men de må komme seg gjennom køen først. Er det noe mer vi kan gjøre for å kose oss litt mer i køen, tror jeg? Det må vi finne ut av. Ok, så ser jeg for meg at det er mye igjen å gjøre på køen, men det kommer seg. Jeg synes ikke dette er så aller verst, skal jeg være helt ærlig. Så hvordan ser det ut å være med i denne? Ja, jeg har lagt på litt trigger og sånn som utløser litt eksplosjoner når disse vognene kommer kjørende. Denne gruppa her er fortapt, er de ikke det? Da blir det daget. Dagene går veldig fort. Boing! Ja, da ser vi jo. Jep, vi fikk til og med være med helt ned. Så gøy. Hva kommer til å skje nå? Kommer denne personen nå til å reise seg opp og, vent her, hvor er vi nå? Nå er vi der. Hva er det du står på? Se, mine damer og herrer, når du... Åh, er det det som skjer? Akkurat! Ok, når man blir truffet av den der greiene oppi der sånn, ser vi derfra? Nei, jo, vi ser det så vidt oppi her. Da får man evnen til å levitere, sveve litt, og så respawner man tilbake ved inngangen. Hvor er det denne personen har tenkt seg nå, er det jeg lurer på? Tenkt seg at jeg skal kjøre bil, ja. Ok, hvordan ser det ut her nå?
veldig bra. Det ser veldig bra ut alt sammen. Jeg synes det er helt suverent. Ok, da synes jeg køsystemet her fungerer veldig bra. Det er sikkert mer jeg kan gjøre med det. Sikkert mye mer jeg kan gjøre med det. Altså, her forsvinner vognene her sånn. Vent litt, er ikke alle som får lov til å være med? Altså, er det vogner som despawner før de i det hele tatt får... Ja, de gjør det, gitt. Men hvis du gjør dem det, hvorfor gjør de det? Er det sånn maksgrense på hvor mange sånne vogner som kan være spawnet inn i verden samtidig? I så fall, hvor er det stille på det? Jeg fant ikke ut det, men jeg fant ut at gjestene kan spy. Nå sier man at vi må få dem til å spy. Hvordan kan vi få dem til å spy? Vi må få dem til å ta karuseller. Mange karuseller. Hvordan kan man tvinge en haug med parkgårde, går det an å si, til å ta mange karuseller etter hverandre? I am curious, men hvis du ser her borte så har vi, altså her er vi, her er jeg satt ut den der kanskje, altså her har vi mange sånn, det popper opp en liten idé her. Dette må vi kunne bruke til vår fordel, må vi ikke det? Ja, la meg få presentere Koseligland's ekstrempark. Det er nesten som en park i en park, skjønner du? Ok, nå skal vi følge disse modige sjelene som skal inn og prøve seg på det greiene. Jeg håper dette fungerer sånn som jeg vil, for det som er greia nå. Her ser du, her går køen her sånn, til denne. Når den der er ferdig, så går vi ut her. Men da kommer vi rett inn til den. Hæ, det var rart. Og når den er ferdig, så går vi rett til den her. Og når den er ferdig, så går vi rett til den her. Og når den er ferdig, så går vi rett til den her. Og når den er ferdig, så går vi rett til den her. Og når den er ferdig, så går vi rett til den her. Og når den er ferdig, så går vi rett til den her. Oi, oi, oi. Og det er ikke alt. Når den er ferdig, så går vi rett til den her. Og som dere kanskje legger merke til, det er ingen vei utenom. Altså, det går ikke an å velge. Det går ikke an å velge. Så når du først har gått på den her, den eneste måten å komme seg ut igjen på, det er å gå gjennom alle disse karusellene her, for så å komme ut her nede. Legg merke til at jeg er gjæret din. Dette er, jeg skulle egentlig hatt, skulle vært sånne, hva heter det, tilpasset skilt, vet du, jeg kunne skrevet Koseliglands, hva var det jeg kalte det for noe? Ekstrempark? Maybe. Ok, så den her har 2,5 i nausea, eller kvalmhet. Den her har 5,34. Denne her, 4,48. Den her, 6,03. Den her, 5,93. Og denne her, 5,55. Denne har 4,99. Dette her er vel store slem med sine 5,30. Ja, det var vel kanskje ikke helt på topp, men whatever. Og den her, vi avslutter det rolig med 2,88. Så nå håper jeg. Jeg håper så veldig at det her går, at de føler at de må gå inn her. En ting jeg skal gjøre først. Så det jeg gjorde nå var rett og slett å sette billettprisen på alle disse karusellene her til $0. Det burde prøve, det burde få de til å gå gjennom denne remsa. Så jeg er veldig spent. Kommer de her nå til å exiting hyperspin? Men kommer de nå til å gå videre? Jeg håper, nei, help me. Ok, trapped. Greit. Da går ikke det her akkurat sånn som jeg ville. Det er litt sånn dumt. Jeg hadde håpet at jeg kunne tvinge dem gjennom der sånn, for jeg vil få dem til å spy. Det er det som er hele greia her sånn. Altså, kan det være en mulighet? Kan det være en mulighet for at det går? Kommer de her til å ombestemme seg kanskje? Det ser ut til at det der var en idé som var litt for god til å kunne la seg gjennomføre. Det var en liten nedtur, det må jeg få lov til å si. Jeg hadde virkelig håpet at de hadde bare fulgt denne, altså det er den eneste måten de kommer seg ut på. De må bare gjøre det, nytter ikke å stå der og vifte med hendene, det er ingen som kommer og henter dere. Så enten så får dere bare gjøre det dere skal, eller så får dere stå der til evig tid. Er det det dere vil kanskje? Er det det dere vil? Vil dere stå der i all evighet og vente og vinke? Tror dere det er noen som kommer og henter dere? Tror dere det er noen som kommer og hjelper dere? Jeg tror de har mistet vettet, denne folka der sånn. Jeg tror det gikk litt for rundt for dem på den der karusellen der sånn. Ja, ok, da var ikke dere noe morsomme lenger. Kanskje noen av disse her har lyst til å ta den. Altså, vi må i hvert fall få én person til å gå gjennom hele den driten der sånn. Hvis det mot formodning, eller for all formodning, fordi det kommer sannsynligvis ikke til å gå, men hvis det ikke skulle gå,
Hva skal vi da gjøre for å få dem kvalme som noe som veldig kvalmt? Hallo? Hallo? Yes? Ok. Ok. De der smarte. Det en smart gruppe. Det kan hende at de der, altså siden de kom senere, den gjengen der kom senere enn den gjengen der, kan være at de faktisk innstilt på at de nå må gå gjennom hele den greia der sånn. Det lov å håpe, men det skal vi finne ut nå. Da testgruppa på plass, og vi venter på at, hva heter den her? Kickflip 1 skal starte. Eller den heter vel ikke Kickflip 1, men det første instans av Kickflip. Det vil si den eneste jeg har. Ok, her kommer de ut. Jeg tror ikke at... det så ikke ut som de var med og tok den. Jeg tror de bare gikk inn, og så gikk de ut igjen. Men nå skal de på denne her. Så det viser jo da, nå de på vei. Men kommer de seg gjennom, altså... Kan de komme seg gjennom hele greia? Det vet vi ikke, men her det flere som har blitt trapped her, eller det... whatever. Vil ikke folk gå inn her nå, eller? Fordi de vet at de blir fanget. Ja. Vi finner ut av det. Altså, hvis de bare får én person til å spy, så skal jeg være fornøyd, altså. Så jeg har ordnet litt med innstillingene på disse greiene her, sånn. Så at folk skal komme seg på fortere. Og karusellen begynner å gå fortere, så den skal vente i liksom maks 7 sekunder før den begynner å snurre. Og jeg håper at det kommer til å speede opp prosessen litt grann. Så nå skal vi se, nå tar de denne her som ser, den ser jo ganske kul ut egentlig, Hellion Ring. Skal vi være med og se? Ja, dette var gøy, dere. Dette var skikkelig artig. Ja, ok, nå ble det litt artig faktisk. Ned igjen. Se, altså... Helt seriøst, bare se på den parken her sånn. Dette her er jo et kunstverk. Det et kunstverk, altså vi har, ikke bare har vi denne ekstremparken inne i parken. Vi har også disse tingene oppi der som driver og skaper trøbbel for folk. Men egentlig ikke, fordi det jo køen halve moro, ikke sant? Det lærte vi jo. Ok, så nå skal vi se, kommer disse her seg videre etter at den her ferdig? Det flere som skal gjennom hele greia, ser ut som. Og det styrker mistanken min om at disse her, de har vel kanskje blitt flere dem også. Men det styrker mistanken min om at de, siden de var første personene som kom, så ble det noen feil i programmeringen, eller i selve hvordan spillet fungerer akkurat nå, holdt på å si. Men igjen, det kommer ikke flere folk da. Så da antar vi vel egentlig at kanskje den her ikke er så, kanskje den ikke er så veldig kul likevel. Men drit nå i, oi, der ble det dagen eget. Men drit nå i det. Altså når den her ferdig, så skal vi se, går de videre hit? Eller blir de også satt fast? Hvem vet, det finner vi ut av. Der turen ferdig. Hva gjør de nå? De går videre. Å, fytterakkeren, så bra. Det ser ikke ut som noen av dem spesielt kvalme. Nei, i det hele tatt, ingen av dem... Vent litt. Hva med deg? Ingen av dem spesielt kvalme, ser det ut som. Ja vel. Da får vi se. For nå begynner disse som har litt høyt nivå på nausea begynner å komme nå. Så vi får se om det hjelper seg etter det, da. Greit, da prøvekaningruppa inni... Vent, sa jeg prøvekaningruppa? Jeg mente selvfølgelig de fantastisk heldige personer som får lov til å være førstemann, første menn, første personer, første... De fuck it, pionerene som får lov til å teste denne fantastiske ekstremparken først. De nå ombord på denne tingen her sånn, som heter Looper. Og den skal gjøre folk... Den skal være med på å gjøre folk litt kvalme, ikke sant? Før de da går videre til den her som heter Cube eller et eller annet sånt. The Cube. Flott. Så da ser vi hva som skjer. Går de videre? Jeg velger å tro at de går videre, fordi nå har vi hatt flaks tre ganger. Så da bør vi vel ha mer flaks, bør vi ikke det? Kan ikke jeg få lov til å ha litt flaks av og til jeg også, kanskje? Turen ferdig. Det ser ut som de har hatt det veldig moro. Men! Går de videre? De går videre. De går videre. Herregud, dette her fantastisk bra. Men det noen av dem som kvalme, da? Ja, her begynner vi faktisk å bli litt grann. Ja. Her begynner vi faktisk å bli litt kvalme, og nå kommer jo de karusellene med høyest kvalmefaktor, det riktig å si? Jeg tror det. Så, ok, dette her lover godt. Når denne gruppa får lov til å komme inn hit, så skal vi sjekke hvordan nausea ligger an etter de har vært på denne her. Jeg gleder meg. Gjør du? Selvfølgelig gjør du det. Ja, her har vi direkte innerslaget Cube og testgruppa vår. Sa jeg testgruppa, jeg mente selvfølgelig de heldige gjestene våre. Vi ser at de synes dette her veldig gøy, og det lover bra. Dette det vi fornøyelsesparkeiere liker å se. Det akkurat sånn her vi vil ha det. Ok, testgruppa ute. De på vei til neste karusell. Hvordan går det? Ja vel. Nausea begynner å komme seg. Alt begynner egentlig å komme seg. De begynner å bli tørste. De må ha do. Vent litt.
Skal jeg nå være såpass snill at jeg bygger en liten avstikke på veien her til dem, sånn at de kan kanskje få i seg litt mat, få i seg litt drikke, kanskje gå litt på, ikke gå på do. De skal ikke få gå på do. Absolutt ikke. Kommer det da til å, altså, eller kommer det til å få liksom den der kvalmheten deres til å liksom bli bedre igjen? Kanskje ikke når de spiser. De orker kanskje ikke å spise noe når de blir veldig kvalme. Jeg tror vi driter i det. Ok, testgruppa vår er på vei inn i, hva heter den? 360 Power. Den ser også fin ut. Det kan godt hende at de blir veldig, veldig motivert til å kanskje... vi har testgruppe nummer to bak her i The Cube. Så fantastisk. Helt suverent. Men åh, her kommer det en testgruppe til. Ja, nydelig. Så gøy at folk har lyst til å ta karusellen i parken min. Det liker jeg å se. Rekker de å komme seg inn før? Nei, de gjør ikke det. Men da får vi flere testgrupper, det helt ok. Jeg mener, altså jeg sier testgrupper, men jeg mener selvfølgelig lykkelige gjester. Det er det jeg mener. Det er bare det jeg mener. Men det er selvsagt denne gruppa med heldige og lykkelige gjester som er viktigst akkurat nå. Hvordan står det til med dem? Norsha begynner å komme seg. Det begynner å brenne litt på dass, egentlig. No pun intended. Nå skal vi inn og ta den her som heter Forge. Den også er... Hva er Norsha-greia på denne, tror jeg? 4,99. Det kan gå fint, det. Vi har bare to igjen etter den. Ingen så langt som ser ut til å ligge an til å spy. Dessverre. Sa jeg dessverre? Altså, dette er jo selvfølgelig en kvalitetssjekk. For hvis vi kommer gjennom denne ruta her uten å spy i det hele tatt, så betyr jo det at den er veldig trygg. Alle kan ta den. Det er ikke noe farlig. Ingen blir syke. Ingen blir kvalme. Ingen spyr. Alle kan bare spise nachos og dip før de begynner å ta dem eller noe sånt. I don't know. Men her borte står denne gruppa og vifter med armene fortsatt, altså. Ja. Altså, jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen. Det er bare å gå ombord i Kickflip. Så kommer dere etter hvert ut. Til og med barna deres kan være med, fordi vi har nå gått gjennom flere runder med en testgruppe. Jeg mener en gruppe med lykkelige turister. Og de sier det at dette her er ikke noe problem i det hele tatt, at det går helt fint. Den gjengen er for øvrig nå her, på denne Forge. Og som vi kan se, er gjengen fremdeles ved godt mot og veldig fornøyde. Og absolutt ikke syke i det hele tatt, så kom til koselig land og ta den parken her. Den er fin. Koselig. Så Forge er nå over, og nå venter The Screaminator. Veldig god timing. Hvordan står det til med disse folk her da? Nei, jeg tror faktisk ikke vi klarer å få dem til å spy, altså. Kanskje vi skulle bygge den her litt større? Tror ikke jeg kommer til å rekke det i denne episoden her, men kanskje neste gang, kanskje jeg kan prøve å bygge noe offcam som har en spygaranti. Ikke fordi at jeg har lyst til å få folk til å spy, selvfølgelig. Jeg vil ikke at det skal være spy i parken min. Det får være måte på hva folk skal beskylde meg for, liksom. Men jeg bare tenker det kunne vært litt interessant å se da, vet du, hvor mye menneskekroppen tåler. Så The Screaminator er ferdig, og... ja... nei, kan ikke si vi er så veldig... tror ikke vi kommer til å... altså, det vil si, jeg tror vi har faktisk beregnet det her veldig bra. Fordi de kommer ikke til å spy, og det var jo absolutt ikke målet i det hele tatt. Det er jo det jeg har sagt hele tiden. Jeg har aldri påstått at... aldri sagt at det er målet for folk til å spy, altså, ærlig talt. Hva tar jeg meg for? Og vi avslutter, som jeg nevnte så vidt i stad, på en veldig snill måte, fordi den her har bare 2,88 på Norsha, så... jeg tror det går bra. Jeg tror det går fint. Jeg tror ikke vi får folk til å spy i dag, dessverre. Jeg sa ikke dessverre. Nei, se her. Jeg kommer jo med testgruppe 2 også. Eller jeg mener selvfølgelig lykkelige turist. Greit om jeg er en testgruppe, ok? Jeg innrømmer det. Det er helt ok. Altså, I regret nothing. Bortsett fra at jeg ikke får dem til å spy. Det er det eneste jeg angrer på. At jeg ikke klarte det. Men ja, når vi får vente til denne er klar, sånn at de kommer seg på igjen. Hvordan går det egentlig med kvar... oi, se på dem, da. Testgruppe nummer 2 er jo mye tøffere enn dem her. Ja, ja. Ok. Greit det. Kanskje man blir immun etter hvert. Og her er det faktisk noen som ikke har tenkt til å gå videre fra den. Det er en ganske stor gruppe. Er det fler? Nei. Ikke så vidt jeg kan se. Da har vi to grupper som er motstandsdyktige. Altså disse her som ikke vil være med mer. Og så har vi disse her som er veldig
veldig, veldig gode forsøkskaniner, vel det jeg kan. Men altså, har den her stoppet og begynt å gå igjen nå veldig mange ganger uten at jeg har fått være med? Ok, så nå har det skjedd et eller annet rart her, fordi jeg så at de dørene her åpnet seg, men det var ingen som gikk på. Ok, da har jeg prøvd å gjøre litt med innstillingene på den her for å se om det kanskje gjør noe. Vi får se. Jeg håper det, fordi jeg vil gjerne at den gjengen der skal komme seg gjennom. Har de blitt friskere? Ja, de har blitt friskere, vet du. De har blitt mindre kvalme av å stå i kø. Det er en strek i regningen som jeg ikke hadde regnet med, fordi det var streker i regningen. Der ja, nå funket det. Nå kom de i hvert fall på. Men til ingen nytte, fordi de kommer ikke til å spy. Hellion Ring 1 has broken down. Det var jo teit da. Den har virkelig broken down, hånden. Vent litt. Kommer vaktmester og sånn seg hit nå? Eller mekanikere, mener jeg? Der har Looper blitt ødelagt også, jo. Dette her er ikke bra. Dette gikk faktisk veldig, veldig dårlig. Det gikk ikke som jeg så for meg i det hele tatt. Men det liker jeg ikke. Jeg liker ikke noe ting ikke går som jeg ser for meg. Men jeg var litt, altså jeg var forberedt på at det kanskje kunne skje at der har Screaminator blitt ødelagt også, gitt. Ja, ja. Det er selvfølgelig fordi at vaktmesterne, eller hvorfor sier jeg vaktmesterne? Det er fordi mekanikerne ikke kommer seg dit tidsnok, sånn at de ikke kan sjekke dem. Ok, jeg vil si at det eksperimentet der var misslykka, men vi skal nok klare å framprovosere litt spying etter hvert uansett, tenker jeg. Men det får vi ta neste gang, fordi det betyr at jeg må bygge litt mer greier og sånn. Jeg tar nok det off-cam, tenker jeg, fordi jeg må finne ut om det faktisk er en mulighet. Altså en mulighet til å få folk til å spy. Hvorfor vil jeg få folk til å spy, egentlig? Hvorfor er det så interessant? Jeg vet ikke. Men da avslutter jeg med to spørsmål. Nummer 1. Hadde dere hatt lyst til å besøke koselig land? Nummer 2. Har dere lyst til å se meg bygge en dyrepark? Skriv svar på spørsmål 1 og spørsmål 2 og send det til www.punktum.com/alfakrøll med sånn prikk oppå. Og da er det med trekninga av en kjempefin pinne som jeg skal gå ut og finne i gården i morgen, tenker jeg. Men uansett, tusen takk for at du så på, så ses vi i neste video. Ha det bra!